Vi vet hvor viktig fotarbeid er i tennis, og det å trene hurtighet, det er også en del av dette spillet som er veldig viktig, men ikke så vanskelig å trene. Så hvis vi ser litt på Fredrik, som vi har valgt en spiller da, Fredrik Lovén, superrask tennisspiller, se hvor fort han beveger seg. Først uten ball, og så skal vi se hvordan vi trener med ball, fire baller for å trene hurtighet. Så er det det, så kan du trene først uten ball, og se hvor fort du kan bevege deg ut til sidene og holde balansen der ute. Så kan vi trene dette med fire baller. Fire baller, ikke noe mer, for da trener vi hurtigheten. Skal vi se hvordan det ser ut. Kaster langt ut på siden. Når han har slått den langt ut på siden, styr, han har slått den, og han kommer langt ut på siden, for han skal flytte seg og finne kontrollen og ha tid til å slå, men trene hurtighet.